Og der ønsker vi velkommen til en ny episode av Playtrion. Og vi har en ny gjest med oss I sofaen I dag. Har du lyst til å introdusere deg selv? Jonas Trøstheim. Du kommer fra, var det Gol? Gol, ja. Ja. Jeg møtte jo deg utenfor her og kom til skade for å si at jeg hadde vært der og stått på slalom, men jeg var selvfølgelig Geilo. Jeg var og stått på slalom. Ja, du blant, så beklager. Gol og Geilo. Jeg skrøt veldig av slalombakken I Gol, og så var det da Geilo I stedet. Beklager. Jeg egentlig fra Geilo, eller mamma fra Geilo, så... Vi jo mye oppe der da Nettopp Så du jo her hos oss I dag fordi du har støttet oss med veldig mye penger på Patreon Og tusen, tusen takk for det Jonas, det setter vi kjempepris på Og så har du valgt et spennende spill, for det, det litt morsomt med Skylanders Du kan sikkert starte da og så kan vi, Ja, vi kan bare hoppe inn I det ja. Skylanders har jeg aldri fått spilt, men vi har hele tiden, særlig da, da det kom I VG-tiden Fikk vi jo tilsendt alt som hadde med Skylanders å gjøre, for de ville jo gjerne at VG skulle skrive om Skylanders Men jeg har aldri fått testet det Så det har vært en sånn konstant dårlig samvittighet Fra min side da. For jeg har sett hvor populært det har blitt Og hvor mange som synes det var gøy å spille og sånne ting Og ikke helt vært med på det Så nå får vi tatt igjen Ja, det på tide at vi får fylt det hullet her Men det jo en del av Spyro-universet, ikke sant? Ja, det teknisk sett en spin-off Men det blitt på en måte en egen serie nå Ja, riktig. Men Spyro liksom, han en viktig del av Skylanders, eller han bare en av mange, liksom? Han var med litt I det første spillet, da var han med I cutscenes og sånne ting. Ok. Men så har han på en måte ikke vært noe så viktig senere, men nå har han med I storyen I det spillet her. For det her Imaginators, ble det det? Ja, Imaginators, ja. Det spill nummer... 6. Det såpass, ja. Jeg skulle ja, til, til å si sånn 3 i året, ikke sant? Ja, nå har jeg på en måte tatt en pause. Nettopp. Her har vi en banan. Ja, det skapninger du kan lage selv. Ah, det som tingen I den versjonen her, at du kan liksom, bygge din egen... Du kjøper sånne krystaller, forskjellige elementer, og så kan du velge kampklasse. Og så kan du da customise og samle nye deler i selve spillet. Så du blir belønnet med mange kister hele tiden, og får masse loot. Ja. Bare hopp ut I det, Jonas. Ja, vi kjører på. Se. Så jeg spørsmålet hvilken... Vanskelighetsgrad, ja. Ja, for nå spiller du og Rune. Ja. Så bare vi koser deg med historien, ja. Dette riktig. Ja, jeg går for middels. Ja, ikke det bra? Det litt morsomt, ja, fordi han forrige som var her også valgte et spill som vi ikke ville ha fått testet normalt sett. Mm. Det litt det vi håpet skulle skje med dette her. Ja. At folk valgte et spill som, som vi ikke har gjort noe særlig på. Ja, det voicet på norsk, ja. Det kjempebra. Ja. Hva det? Jeg vet ikke, men jeg skal vedde på at den ikke har lånekort. Mm. En lånekortvits til alle bibliotekarer der ute. Det Charlotte å sette pris på, hvis du ser på. Mm. Har du mange figurer og sånt også, eller? Jeg sluttet til etter 100... Du gjorde det, ja. Ok, så du ganske hardcore inne I... Ja, Amiibor og alt det okay. sånt. Ja. Har du bra Amiibo-samling også? Ja, på 80 stykker, tror jeg nå. Oh, shit. Jeg har en, tror jeg. Nei, jeg tror jeg oppe I sånn 5... Nei, 14, kanskje? Et stort eventyr venter deg, portalmester. Se! Men de karakterene der, de nye for dette spillet? Kult. Det senseien der. Ja. Så det ganske... Hvis du har... Hvor mange finnes det til sammen? 150-ish. Og så det varianter og... Serie 2, serie 3 utgaver og... Og her kunne du bygge dine egne. Ja. Det mulig å bygge din egen og så bestille en figur på Zeppelin? Ja, de hadde sånn at du kunne bestille en sånn 3D-printet utgave av din figur. Ah. Eller et kort som også fungerer som en figur. Nettopp. Dette her dine... Ja, dette bare de registrert av de nye figurerne. Ja, ok. Og nå det du som velger? Ja. Ok, og Rune velger en annen. Jeg tror jeg... Ja, det var Crash, ja. Det var Crash, ja. Crash Bandicoot. Jeg har litt lyst til å velge Crash, ja, altså. Burde jeg gjøre det, Jonas? Ja... Det litt fett, eller det noen du vil jeg skal velge? Åh, det det Neo Cortex også. Bad Juju, ja.
Åh, det kommer Destiny nå. Det kommer Destiny-referansen med en gang. Ja. Hvor var det der? Det er flere personer av samme figure. Er det greit å ta Crash, eller? Selv om du er på Switch? Ja. Ja? Ja, det er litt sånn konsol-betrayal, men vi... Se her, da. Crash ser jo ganske autentisk ut, da. Mm. Se her, da. Du har primærangrepet som er Y. Mhm. Så har du sekundærangrepet som er A. Og så har du da fire basic, eller basic oppgraderinger. Et av de låser på tredje angrep. Mhm. Og så kan du velge mellom to oppgraderingslinjer. Så her har jeg valgt den linjen her. Ja. Og så har du en kjellestein som er en... Holy Nexa. Ja, det er forskjellig til hverandre. Og så har du da Sky Chi som er en spesialangrep. Det er ikke sikkert jeg får til alt med en gang her, men... Nei. Bare... Det er det som kommer. Ja. Oi, er det, ah, der, det var ditt angrepp, da. Ja, ja, da han, ja, jeg så... Jeg skulle bare angripe den, ja. Wow. Det var en av de unlocks du hadde. Ja, det var Big Mama... Buster Brick. Big Mama. Ja, hvis du går bort hit, så er det en hemmelighet. Så ikke filmen med Martin Lawrence, men en annen Big Mama. Jeg liker at det er så mange alternative paths å gå her. Mm. Men hver figur har liksom et helt unikt moveset. Ja. Så jeg kan lade opp disse her og kaste enda flere. Det er ganske tighte kontroller her. Det er litt sånn der... Eieren er min! Ikke din! Min! Det hørtes ut akkurat som Max Becker. Ja, det var litt Max Becker. Jeg skulle akkurat si at det her ligger litt på... Neck. Ja. Oi. Det er litt sånn neck. Hva skal jeg gjøre med den her da? Oi. Beskytter du bomber. Det, ja. Av og til så vil du få en raketteske når du kaster eskene eller voksne ut. Mm. Og da kan du skyte masse epler litt fra basukene. Ok. Oh, men seriøst, Max Maker for Skylanders. What could loot! Ja, lootbox. Trykk på. Nytt ninja-våpen. Wow. Det er så rart å høre spill på norsk. Det er så uvant. Mm. Sånn... Det er innmari bra, det er en sånn ting som jeg tenker mye på når jeg spiller med ungene også. Ja, ja, det er veldig bra at det finnes. I hvert fall i spill som dette her, så er det veldig... Hvis vi går den veien her, så finner vi en kjellestein. You're the Sherpa. Se her, ja. Wow. Spyro er litt sånn Navi i det spillet her, han bare er med. Ja. Ah. Oi, du kan bare trille den. Mm. Kult. Rock of Ages. Jeg ser liksom, jeg anmeldte jo Disney Infinity for mange år siden. Jeg ser jo veldig hvor de har det fra. Mm-hmm. Det er jo, det er veldig Skylanders. Disney Infinity forsvant. Ja, Disney, de bare kanslerte hele serien. Spilte du det, eller? Ja, jeg spilte eneren litt grann. Det var ikke så bra. Skippet toeren, for det var akkurat det samme. Og treeren har jeg spilt ganske mye. Ok. Kult. Jeg bare gjorde det fordi jeg hadde lyst til å se hvordan det så ut. Hva heter den der filmen som var med i første Disney Infinity, den Johnny Depp-filmen? For jeg husker det var så rart at det var liksom, det var to Johnny Depp-figurer i den første generasjonen. Det var liksom Jack Sparrow og så han andre. Edward Scissorhands? Nei. Nei. Det har vært en kul Infinity-figur. Ja. Det var mindre kul. Det var en film som ikke var så bra. Er det Lone Ranger? Ja, Lone Ranger var det. For den var liksom stor i Disney Infinity. Det var veldig rart. Ja, den fikk en egen playset, og den var ikke så... Veldig rart at de valgte den. Sikkert fordi den var ny. Ja. Hvis de hadde valgt en playset basert på Frozen, så hadde det tatt mer. Eller Toy Story, eller bare Mickey Mouse, liksom. Toy Story hadde det. Jeg hadde det Toy Story? Ja. Ja, det hadde kanskje det. Og så var det Incredibles, vel? Ja. Den editoren var ganske, ganske fancy. Det var folk som lagde liksom Columbia fra Bioshock Infinite og sånn i den. Mm. Det husker jeg var kult. Vi er sensei også. Mm. Oi, er det horde mode? Ja. Dette her er kult da. Loot! Det er sånn farlig for Uno å spille det. Ja. Og det er mye bells and whistles her. Det er, ja, det er veldig mye sånn shiny ting.
Nice. Badger har en sønn som vi kan ha, så det er Rune og Sam. Så du kan slå med sveida med Y, så kan du kaste ut sønnen med A. Ja, så han er liksom litt skjold. Ja, han fungerer som skjold akkurat nå, og så mister du det skjoldet når du sender den ut. Ja, nettopp, ok. Minner meg litt om Dr. Zircon, eller hva han heter, fra Ratchet & Clank. Men du har sånn 100 av 150 Skylanders fyr, så var det det der? Ja, nærmer meg 180-ish, tror jeg. Ja, ok. Er noen av de sånn supersjeldene, eller er det lett å få tak i de fleste? Det kom, ja, det er noen som er litt lettere å få tak i. Fordi Activision er litt sånn dårlig med å slippe ut de siste tingene. Ok, litt sånn som Nintendo. Ja. Ja, egentlig så er jeg litt glad for at jeg har holdt ungene ut, unna dette her, ja. Ja, at ikke huset er fylt med figurer. Ja, det hadde jo aldri blitt slutt på... Jeg tror det kunne blitt dyrt hvis dette er fantes da jeg var liten. Jeg kjøpte jo Lego konstant. Men hadde jeg kunnet bruke Lego i et spill, så hadde jeg ikke gjort noe annet. Ja, det er litt sånt. Apropos, det er jo et sånt Lego-spill. Er det Lego Dimensions? Ja. Ja, spiller du det også? Det er kanskje det heter dårligst... Ja, det er det. Ja, det fungerer ikke bra, egentlig. Du kunne egentlig bare droppe det. Fordi du skal hele tiden flytte rundt på figurene på selve plattformen. Ja. Ok. For det kommer sånn at du må liksom sette den i midten, og så må du sette den på siden, og så må du sette den på den andre siden, og det er... Det er ikke gøy. Nei, ok. Far, jeg kjenner at jeg kan så lite om den sjangeren her, og det er litt krise egentlig, hvor lite jeg kan... Nei, det er det nå. Om alle de figurespillene. Og så koster det veldig mye for en liten figur som egentlig ikke gjør så mye. Men har ikke de sånn sykt mye sånne licensed ting? At de har liksom Doctor Who, og de har Sonic, og de har alt mulig? Ja. Kanskje er det vi må gjøre nå, vi må lage en franchise som blir så populær, at alle bare gir fra seg lisensen til oss. Ja. Sånn, ja, selvfølgelig kan dere bruke Batman. Men sånn, seriøst, Knack burde jo bli en Skylander på PlayStation. Han er jo, han passer jo perfekt. Oi. Åh, så fett. Runefigur. Ja, det er en runefigur. Ja. Reaper. Nice. Snu. Se her, ja. Så det er egentlig bare hvis du trykker på Y mange ganger. Prøv det. Hei. Jeg liker våpen hennes. Åh, ja, det er bra. Så trykker du på A. Hvordan har du klart å balansere det, liksom? Er de sånn cirka like gode alle sammen? Ja. Det er ganske impressive. At ingen er liksom veldig OP. Jeg tror ikke du skal drepe en runde. Å nei. Skulle ikke det? Det er en snegleutfordring. Rune er bare ute etter blod. Åh, så kul. Den karakteren her likte jeg godt også, Jonas. Ja, nå er det tid for den første bossen. Kult! Bare mashe. Ja, du må passe opp for angrepet nå, da. Good job, Jonas! You did it. We did it. Det var første verden, eller? Første bane. Ja. Stor variasjon i bane, eller? Ja. Forskjellige verdener og ting og tang. Ja, ser ut som det var en 100% av dette her. Nei, ikke hørte du. Men det var fordi vi pratet mye på en. Har du lyst til å teste en bane, Carl? Ja, kan jeg. Da må vi bytte plass bare. Jeg skjønner at du liker det spillet her, altså. Det er et spill jeg er lett å like. Ok, er det pluss eller minus? Pluss. Pluss. Og så sier han den. Der, ja. Ok. Som jeg velger først. Ja, sånn er det. Men dette er ting som er låst opp fra starten av, eller? Eller har du det tilgjengelig fordi du har låst det opp før? Jeg registrerte de, jeg skannet de inn som en amiibo. Nettopp. Og så kan jeg da spille med de, hvor som helst. Ja, uansett hvilken save det er, liksom.
Dark Golden Queen. Det høres jo nesten for tøft ut. Ja, det må bli Dark Golden Queen. Ok, så du hopper med B. Ok, det er vanlig attack. Ja. Og det er special, eller? Oi, wow! Oi, nice! Oi, sand, det skulle jeg kanskje ikke gjort. Og så, ok. Ja, jeg kan prøve meg fram. Bruker du skulderknappene til noe? Nei. Hva skal vi gjøre? Du kan ta den til høyre. Ok, så vi skal prøve å få en på den der, eller? Ja, hvis du kommer alle de tre sammen, så får du en kiste. Ok. Og så målet er å komme til gongen, så hvis du går opp. Ja, ok. I see. Jeg liker at det er litt sånn små puzzle-ting innimellom. Det er kult. Hacks. Prøvde å cheese deg forbi der, så jeg kan. Jeg gjorde det. Kanskje jeg kan cheese meg forbi nå? Gjør ta. Nei, det gikk ikke. Yeah. Bare for å bidra. Jeg har ikke noen dobbelthopp eller noe, ikke sant? Nei. Oi. Surprise fish. Dette var en dårlig deal for meg, altså. Jeg kommer vel ikke ut gjennom alle disse bøkene her. Hvem skulle trodde at de var så tunge? Bare bruk denne praktiske... Det hørtes veldig ut som Ove. Det fikk gjort Espen Ekpo. Ja. Når jeg blir stor, så har jeg lyst til å jobbe med noe med media. Akkurat som å høre han, Karl. Ja. Jeg blir litt forvirret av alle disse tingene her, altså. Det er mye... Mye greier. Mye inntrykk. Ja. Men dette er vel kanskje ting som er kjent fra tidligere Skylanders-spill også, så hvis du har spilt det tidligere, så har du litt bedre forståelse av hva... Det var ganske mye simpere før, for da kunne man ikke hoppe. Det er typisk en sånn serie som introduserer liksom nye ting underveis, og som vokser og blir noe annet. Oi, hva var det? Det bare ramlet ned. Hva ramlet? Jeg vet ikke, bare en eske. En eske? Jeg tror ikke det er noe farlig, altså. Det ser ikke ut som noe knust. Tankekraft. Det er spøkelser i leiligheten min. Det er nok kister i det spillet her, kjenner jeg. Ja, det er ikke så vanskelig å få tak i. Det blir jo... Hvis man for eksempel gjør noen oppgaver her, så får man en kiste. Nettopp. Ja, ok. 96 set, da. Og det er tillegg til alt annet som ikke er en set som du kan få... utenom, og da vi snakker over kanskje 1000 forskjellige... Jeg venter fortsatt på det Amiibo-fokuserte spillet. Ja, Amiibo The Game, liksom. Var det ikke et Animal Crossing? Jo, men det snakker vi ikke om. Nei, ok. Nei, jeg har hørt at det var ræva. Ja. Det var litt sånn Mario Party, bare med Animal Crossing og Amiiboer. Du måtte bruke Amiiboene som... Du måtte scanne inn for å spille som de, og det var egentlig... Poor Man's Mario Party. Ja. Det var liksom ikke noe mer til det. Ja, eventuelt dyrt Mario Party, siden du måtte kjøpe Amiibo i tillegg. Ja. Det er nok mange som er i en sånn situasjon hvor de har en del Amiibor. For det kunne vært interessant å... Ja, sånn lage. Generelt Amiibo-spill, ja. Ja, ikke sant? Men det som var litt problemet med det Animal Crossing var vel at det bare var nye Amiibor, ikke sant? Så du måtte kjøpe de ja, i tillegg. Ja, nettopp. Ja, altså, det var liksom ikke noe mer du kunne bruke de til, bortsett fra å spille med de. Nei. Hadde jeg hatt et ordentlig gjennom et crossing-spill ved siden av, så hadde jeg fått mer salg av de figurerne. Ok, men da har vi fått en liten guide gjennom Skylanders Imaginators. Tusen takk for at du kom. Jo. Veldig hyggelig, Jonas. Kjempehyggelig. Takk. Og takk for støtten. Har du kost deg? Ja. Det er bra. Godt å høre. Og takk for guiden. Ja, det synes jeg digg å vite litt mer om hva Skylanders er, tenker jeg. Ja. Så da gjenstår det bare å si takk for at dere så på alle sammen, og så ses vi i neste episode. Ha det bra! Hallo Bjørn! Hallo. Bjørn kommer inn, og vi sier bare ha det bra. Ja, da var jeg akkurat ferdig med innspilling.